Regjeringen går inn for å skjerpe varslingsplikten mot kjønnslemlestelse. Nå sender de et forslag på høring som innebærer at familie og venner kan bli stilt strafferettslig ansvarlig hvis de ikke melder fra ved mistanke om at noen kan bli utsatt for kjønnslemlestelse. Hei! Velkommen! Takk skal du ha. Justisministeren på besøk hos Født Fri. Med seg i kofferten har han et forslag til ny lov. Vi foreslår å utvide avvergingsplikten. Det betyr at alle vi har et ansvar for å hindre at det skjer kjønnslemlestelse. Det er straffbart å ikke hindre det. Og det samme gjelder tvangsekteskap. Slik det er i dag, er det kun enkelte yrkesgrupper, som for eksempel ansatte i barnehager, barnevernet og helsepersonell, som har plikt til å melde fra om mulig kjønnslemlestelse. Det å etterpå straffe noe når det har skjedd en så grusom handling som kjønnslemlestelse, da er det bedre å prøve å se om vi kan avverge det. Vi har en avvergingsplikt for enkelte yrkesgrupper i dag, men nå utvider vi den og sier egentlig at dette er et ansvar vi alle i samfunnet har. Hun leder en organisasjon som kjemper mot æreskultur og sosial kontroll, og ser ikke på dette bare som en innstramning, men en utvidelse av ansvarliggjøringen. Og det var virkelig på høy tid. Jeg ønsker deg velkommen. Født Fri har allerede blitt kontaktet av flere jenter og gutter som varsler. Og det er ikke fagfolk. Reman Gaarder synes ikke det er for strengt at familie og venner kan bli stilt strafferettslig ansvarlig. Det er faktisk en dypere forståelse av hvordan disse tradisjonene faktisk virker, og hvor mye press det også kan være innad i miljøene. Så dette er et effektivt tiltak mot det sosiale presset også. Symbolpolitikk? Nei, dette er ikke symbolpolitikk. Dette er virkelighet, og det er realiteter for de det gjelder.